Hei, mitt navn er Bjørg Siri Svensen, og jeg er veterinær ved Anicura dyreklinikk Sørlandet. Og nå har vi vinter også her på Sørlandet, og et av de problemene vi møter som veterinær, spesielt på denne tiden av året, også på de tider av året hvor det er litt overganger mellom ulike værtyper, det er at spesielt hester som er ganske sårbare for mange ting, har lett for å få kolikk. Kolikk, det er bare et symptom på å ha vondt i magen og kan arte seg på veldig forskjellige måter. De fleste av oss fanger jo opp når hestene har ordentlig vondt i magen. Da viser de det så tydelig, enten ved at de liksom skraper med frambeina, biter seg i svangen, eller at de prøver å rulle seg. De tingene fanger man fort opp. Men disse kolikkene som ofte kommer på denne tiden av året hvor det er kaldt, er mer ofte en snikende form for kolikk, hvor de kanskje ikke viser så mye tegn til smerte. De blir egentlig bare litt nedstemt. De kanskje spiser litt mindre, de drikker litt mindre. Man bare føler at noe er galt. Det kan være de tingene som oppstår fordi at hestene på visse tider av året, kanskje også fordi vi selv ikke har muligheter til å ha dem så mye ute, blir mer passive og ikke får den mosjonen de skal ha. Så det som jeg synes er viktig å fortelle litt om i dag, det er ikke bare liksom det man gjør når hestene har kolikk, for det er en første omgang. Sånn at du kan både få råd liksom, før eventuelt veterinæren kommer, og eventuelt også få litt beroligende svar hvis det kanskje ikke er så ille som det man tror. Men alltid da, hvis du ser tydelige symptomer på at hesten har vondt og kolikksmerter, så tar man kontakt med sin veterinær. Men når det gjelder å forebygge kanskje den mer snikende formen, så er det det at det er viktig at alle hester får godt med mosjon. Å stå i luftegård på denne tiden av året hvor det er sult og kaldt, det er ikke noe som hverken hestene trives så veldig godt med, eller som gir dem noen store muligheter for bevegelse. Så da er det faktisk bedre å ta dem ut og mosjonere dem aktivt selv. De må ha rikelig tilgang på vann, står de ute. Og på denne tiden av året så er det også sånn at det nytter ikke å erstatte vann med snø. Det tror mange mennesker at er ok, men det lar seg ikke gjøre. De må ha vann i bøtter og gjerne lunkent vann, og man må se til at vannet ikke fryser. Og så er det også å passe på at fôringsmengden blir i forhold til aktivitetsnivå. Sånn at man skal alltid ha rikelig tilgang på grovfôr, men det er ikke sikkert at man alltid trenger like mye kraftfôr hvis man har litt mindre muligheter for å aktivisere det. Og ellers er en annen ting som også er viktig, som er liksom et lite tegn på om ting kanskje begynner å gå litt tregere, det er at avføringen, at man ser på når man gjør rent i boksene, at det kommer normale mengder avføring, og at den ikke er for tørr. Og at man ser at de også har tisset i boksene, sånn at de ikke liksom har drukket for lite. Det er ting som jeg synes er veldig viktig. Ellers er det godt for alle dyr og mennesker også å ut og mosjonere i alt slags vær. Men de behøver nødvendigvis ikke stå i en liten luftegård over lang, lang tid på denne tiden av året når det er dårlig vær. Da kan man heller legge til rette for en litt annen form for mosjon.